Programmet presenteres av Ladekaja. God musikk og mat i trivelige omgivelser. I'm all right, I don't care. I've got sunshine in my hair. Ain't gonna work, so won't you make that frown? Got a plan, I'm alone. Dag Erik Oksvold, hjertelig velkommen til Ladekaja og musikkalsprat. Tusen hjertelig takk. Veldig hyggelig å være her. Du har jo vært trommis og sittet bak i mange år. Ja. Og nå i det siste så har du kommet frem på scenekanten med stort hell. Ja. Det gjorde du jo kjempebra under årets The Voice. Takk for det. Det gikk da fint. Det gikk over min forventning i hvert fall. Men det hele startet ute i Bjugn. Fortell litt om oppveksten din ute i Bjugn. Det sier jeg. Jeg kommer fra en liten bygd da. Som ute i Bjugn, og det en liten bygd helt ute i Atmersjøen der, så det en bygd som heter Froksvang. Du vokste opp der, selvfølgelig på gård. Det mye, og derfor har jeg holdt med country nå. Gikk bokshøyskolen 500 meter unna, veldig små kår, veldig trygg og god vekst, må jeg si. Og fylt med veldig mye musikk, både i heimen min, ikke sant, med faren min som har vært ut og spilt mye når han var yngre, og fylt opp huset med instrumenter. Vi hadde mye musikk både på skolen og både i barnehagen og skolen, egentlig. Ja. Musikklinje hadde vi, så jeg har jo liksom vært ganske naturlig. Det er for min del å holde på med, musikk. Ja, du har en bror også, Jan Ove. Det har jeg. Jeg hadde en fornøyelsen av å ha spilt med en Jan Ove. Ja. Han er en fantastisk trommeslager. Ja, han er helt nydelig. Og så har du en søster, men hun spiller ikke. Nei, hun ikke. Hun er sjefsøkonom i OBOS, ja, det, ja. Så hun tok en helt annen retning. Ja. Ja, så hun flyttet jo til Oslo da, når, ja, når jeg var veldig ung. Jeg var sånn oppåklatt da, vet du, Dagfinn, så det henger etter litt. Ja. Så hun flyttet til Oslo og tok økonomifagene og gått den retningen da. Her har vi en artikkel som har stått i Fosnafolket. Ja. Fra Fosenrock, og der sitter en liten ivrig trommerslager. Oh yes! Ja, vet du, det var stort det, for meg den gangen der. Jeg tror det var kanskje 11.000 stykker som var hørt på de konsertene her, ikke sant? Så det var jo, tenkte jeg, det var bra i den alderen å få til å spille med flust av 1000 watter på scenen, og pyroa og det ene og det andre, vet du. Så da følte jeg meg som jeg var litt sånn stjerne i år, ikke? Ja. Men det sier jo litt om hva vi klarte å få til her. Ja. Hvor mye det var av musikk og hvor, ja, kulturen. Ja. Den var veldig, veldig god. Ja, og så ser vi også her på et bilde at du begynte jo tidlig å lefle med gitar også. Ja, men det er jo som jeg nevnte i sted da, ikke sant, at faderen han spiller jo gitar og spiller bass, og så er jo liksom, kunne jeg gått og klippe hva som helst instrument, jeg vet jo, han spiller jo kontrabass, og det har vært munnspill, og det har vært sånn, hva er det for bosoki, eller hva det er for noe, jeg har vært ute og reist og samlet fullt av masse instrument, så jeg har jo vært veldig privilegiert da, som har fått lov til å utforme meg mye på forskjellige instrumenter. Ja. Og på videregående, ute i Bjugn, der fikk dere i musikklinje som var positivt. Ja. Veldig. Jeg var med og startet faktisk den gang. Jeg var første kullet da, som, når det åpnet. Så det var jo så, var heimkjær også, vet du. Så da tenkte jeg egentlig, det var jo Heimdalen som var plassen den gangen. De hadde musikklinje. Men så startet jeg opp i Bjugn, og da var jo det naturlig at jeg ville være der da. Og, men det var litt sånn da, vet du. Det var bare allmennfag opp her den gangen. Så kom det musikerne, vet du, og drakk kaffe og ryka og med skinnjakka. Der kan du tenke deg, det var litt sånn, Men det var veldig, veldig fine år det også. Ja. Det var det absolutt. Det var ikke så mye skole hele tiden. Det var ikke så mye fag. Nei. Allmennfag, nei. Nei, musikk. Det var det. Så jeg måtte på Trondheim private gymnasie og ta opp fag da. Når jeg var ferdig på videregående. Ja. Ja, altså, du er jo en blid fyr. Og her ser vi jo deg på armene til mora di, nyfødt, og du flirer jo til meg der også. Ja, da det... Jeg fikk se verden her, vet du, og kom ut av moderen, så bare, aha, her skal jeg være. Ja, jeg kan ikke si at jeg husker på så mye akkurat den seansen der, da, men det er jo kanskje det... Nei, jo, stort sett blir jo bra. Og så får vi turen til Kristiansand, om alle plasser. Ja. Da begynte jeg på Musikkonservatoriet der i 1999. Så derfor jeg tok opp fag da, vet du, for jeg måtte få meg artium.
Men det hette en gang igjen, hva det hette nå, vet jeg ikke, men så jeg for jo ned til Kristiansand og var på prøvespill, og der fikk jeg jo, ja, jeg var en av tre trommiser som kom inn, ja, av 35 søkere, altså det var jo faktisk stort da. Og da fikk du virkelig kjent bare her, vet du, at du må komme et nivå opp da, i forhold til musikken og satt litt andre krav. Før ja. Var det jo mye bygdaspillinger, og det var jo mye god læring i det, men da begynte det å bli veldig profesjonelt da. Så det var utrolig mye bra folk, vet du, som vi kunne spille med, så jeg vokste jo veldig selv da, som musiker, på de årene jeg var der da. Nå må vi få en låt der du sitter ja. Med kassegitaren din og spiller. Ja. Hva skal vi få høre først? Du, først så tenkte jeg det at jeg har lyst til å, skal vi ta det back then da? Fordi at det handler jo litt om siden jeg var inne på oppveksten min på Oksvollen, og så er det jo en låt som handler om det. Om å være ute på gården, og den er jo velsignet med en god, trygg, fin oppvekst. Så jeg synes at den passer godt da. Remember when we used to play here way back when, long before the world slowly turned us into men. Girls, they were sparkling just like the blinking stars, like the stars, they were distant and far. Dad let me take the wheel so I could drive around. He made sure we'd always return safe and sound. Back to my mama's lap before I went to bed. Tell me, oh life, are I know that we just cannot turn back the time. How dearly we'd see them again. Who could have known life would never be the same? Longing for those golden days back. Time will move silently till it took us apart. Most of those days are forever in my heart. Dream is the road you walk when you are young and free. Whatever we dreamt we could be. I know that we just cannot turn back the time. How dearly we'd see them again. Who could have known life would never be the same? Longing for those golden days back then. Who could have known life would never be the same? Longing for those golden days back then. Fra Kristiansand, så gikk turen til Oslo. Det gjorde den. Da var det på tide å liksom bevege seg litt imot der det skjedde. Og det er Oslo som er måtte, mekka her i Norge, men skal ut med musikk. Den der spilljobben var der artisterne og plateselskap og TV og alt det var jo der selvfølgelig. Så da flyttet jeg dit i 2006, etter å ha hatt 7 år på Det blir et Sørland. Ja. Så da ble jeg freelance-musiker. Spilt blant annet med Askild Holm. Ja, det gjorde jeg. Spilt med Askild i den tiden der, ja. Og spilt jo med, på turné med Gyllene Tider. TV2-programmet som gikk over på sommerturné. Da var det jo en sånn stor produksjon, vet du. 60 mann i crewet ut på tur, ikke sant? Så det var jo drømmen det der.
så begynte jeg å bli litt TV og litt turnéa med norske talenter, Idol. Og ja, fikk jo spille både med Nick van E, The Cutting Crew, Carola, Tony Hadley, Spandau Ballet. Jeg namedropper litt der nå, men jeg jo litt jeg jo stolt av det. Klart det? Jeg må jo bare innrømme det. Så ja. Det var utrolig fine år det da, med mye, veldig mye fine jobber. Det var det absolutt. Så det var gulltid. Grand Prix var du også med på? Jeg var på Grand Prix med Petter Øyen og Bobby Bear, og det var jo stort for meg med Bobby Bear da, når jeg kanskje er enda større for faderen. Han er Bobby Bear-fan. Så det var jo artig, for jeg var jo på hver gang vi møtes på TV 2. Det var opptak da, som vi tok på høsten, som ble sendt. Og så var det Grand Prix på NRK på samme tidspunktet, så jeg var liksom på begge plassene. Dægeren, da ringte telefonen til faderen for å si det sånn. Han sier, gutten din er jo i begge kanalene her. Og så begynte jeg jo med studier og sånn etter hvert da. Ja, for da kom du tilbake til Trondheim og flyttet til Trondheim. Ja, jeg gjorde det. Så jeg kunne se det sånn i Oslo. Jeg ga meg på topp når jeg var ferdig med Grand Prix. Når jeg møtte, så bodde jeg jo egentlig i Trøndelag da. Jeg flyttet jo oppover for å starte. Jeg fant ut at jeg må kanskje ha en sånn vanlig jobb. For jeg begynte jo liksom å få... Jeg mistet litt gleden nå, med musikken etter hvert. For det var jo ikke bare alt som... Altså i forhold til Oslo da. Jeg savnet Trøndelag. Jeg savnet kompisene mine og familien min. Så det ble liksom... Så kjente jeg det at jeg trengte liksom å ha meg en sånn annen type jobb da, for at jeg må ha noe klare, sånn trygge, gode rammer. Ja. Og da begynte jeg å studere eiendomsmekling. Ja, det gjorde jeg, ja. Det var litt en venstre... Sylskarp venstre der også. Og så begynte jeg med studiene der, ja. Og ja, begynte jeg å spille med kineserne. Tre små da, når jeg kom. Det gjorde du. Tre små kinesere, ja. Ulf Risnes. Ulf Risnes, vet du. Ja. Og det var sikkert artig og interessant, fine låter og... Herre min for en låtkatalog. Ja. Jeg har jo kjørt så mye på kineserne før da, vet du. Jeg kjenner jo til hitene, men så skulle jeg på spilling da, når jeg flyttet på det. Og så fikk jeg låtene, og satte jeg ned i Hellas på strengen der. Der fikk jeg kose meg. Ja. Det var ikke sånn at jeg måtte sette og høre på før, og så høre for å lære meg låtene. Men jeg satt bare og nøyte. Ja. Da er det artig å være på spilling også. Ja, ja. Så da liksom fikk jeg en sånn balansen med musikken, ikke sant? At jeg hadde gleden da. At det ble ikke for seriøst heller, for det er noe med musikken å være av. Du må ha en sånn indre driv og en indre glede med det. Så tror jeg det at jeg har, på en måte, fikk gjort så mye med musikken på trommene den gangen. Og så kjente jeg litt på den realiseringen med låtskriving og sang. Det begynte å komme og snike seg litt mer da. Og da var vi faktisk og skrev en låt med en Ulf også, som var med på den kineserplata da, som vi gjorde etter at jeg startet. Så da fikk jeg jo, ja. Så det har jo gått den veien. Fortell litt om en annen litt artig ting som du har fortalt meg om. Ja. Australia. Ja. Australia, ja. Dægeren, da trodde jeg pina skulle bli popstjerne. Et lite kvarter. Vart ikke jeg meg. Nei. Men det var jo også det var jo i tida som jeg skulle flytte til Oslo, vet du. I kjølevannet der. Jeg flyttet til Oslo når ikke jeg ble popstjerne, kan du si. Ja. Men da var det en australier som bodde i Kristiansand. Og så laget vi et band, som heter for Karma. Og da gjorde vi demo, som var sendt over da, til en sånn manager i Australia. Han sendte liksom, til noen plateselskap, og de syntes dere var så bra, vet du. Så vi ble fløgget over ned til Australia, først på øving. Så vi øvde liksom, i 2 måneder. Hadde vi showcase, så skulle vi være her en sånn måned til etterpå, for å kanskje jobbe med plateselskapene. Så vi øvde jo. Og mye ut på byen og koset oss da, vet du, det var et søte liv. Og så hadde vi showcasen, og da kom vi i kontakt, selskapene var det for tidlig for. Så da kom vi i kontakt med en Daniel Jones, som var med i Savage Garden. Savage Garden, det har vi hørt om, ja. Han hadde store hitene på 90-tallet. Ja. Det var svært å komme inn til han, vet du, i studio hjemme med oss, vet du, med godplata. Det var sånn 10 millioner solgte, ikke sant, av det albumet, sånn World, ja, nei, det Stein Hakket og Jot. Spilte vi inn plata, og så gikk vi tom for peng, så vi måtte ferie hjem igjen. Men så klarte vi å gi det ferdigstille det albumet. Det ble ikke mer av det. Av noen diverse grunner. Så at det splittet seg, det ble litt sånn uenigheter underveis. Så det ble bare lagt på hylla hele greia, så det kom aldri ut. Det er 2 år siden du kom ut med din første debutsingelen din. Det var i april, 9. april, den datoen, tenkte jeg.
Men det var då kom jag med Love You More. Ja. Då kom jag med min debutsingel. Då fick jag realiserat min dröm, en liten dröm jag hade där då med att ge ut egen musik. Och det gick ju bra vet du för jag sände ju till en sån superpromotör nere i Nashville. Och fick tillbaka liksom mail då ifrån sån general på e-post. Och liksom sån där och fin musik och det är liksom inte något vi vill satsa på men så kom han chefen han Jerry Duncan heter han. Det han som har det sällskapet som har promoterat 82 nummer 1 hitta på Billboard i USA. Skrev tillbaka tacken här det var fint. Här är en sån gammal country sån som är ingen lagen någon längre. Så han digga så han kunde inte ha det kapacitet med jobb med låta men han hade en kompis då som drev med promo radiopromo så då var 16 veckor nere på Music Row Breakout Chart altså, det heter, og på noen flere singelister i Texas altså. Og det var mellom Reba McEntire og Alan Jackson. Det jo det kult da. Jeg har ikke sett noe peng, nei. Nei, vet du hva? Nei. Jeg har ikke kommet noen jo. Nei, men du ser her et bilde ganske tidlig av deg, hvor du var veldig opptatt av cowboy og pistol og sånne ting, så det kanskje naturlig at country personlig, det har ligget der hele siden barndommen. Ja, jeg tror det. Det har vært sånn, når det er en oppvekst, vet du, så faderen var jo veldig glad i country, mor mi jo. Så det ble mye spilt. Buck Owens, ikke sant, med faderen. Ja. Og så, men så med musikken, så er du innom meg flere forskjellige sjangerer. Ja. Men jo eier du blir, jo mer country dansband blir jeg nesten, ikke sant. Ja. Men da, jeg lever jo under for country. Ja. Det er ærlig musikk, vet du. Ja, det er det. Ja. Ja. Look at us after all these years together. Look at us after all that we've been through. Look at us. Still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Look at you. Still pretty as a picture. Look at me, still crazy over you. Look at us, still believing in forever. If you wanna see how true love should be, then just look at us. In 100 years from now, I know without a doubt, they'll all look back and wonder how we made it all work out. Chances are we'll go down in history. Ooh, when they wanna see how true love should be, then just look at us. And they wanna see how true love should be, then just look at us. Og så ble det The Voice, ja. Ja.
Og der var det litt artig å se Ina Wroldsen som satt i dommerkollegiet. Mm. Hun ble veldig overrasket når jeg så deg på scenen, for du har spilt i bandet hennes. Ja, jeg gjorde det. 2006-2007 spilte jeg i bandet med Ina. Men du sang aldri så at du fikk høre deg som sanger? Nei, jeg tror jeg koret litt. Men det var ikke mye fokus på sangen da, vet du. Jeg sang ikke så mye. Men jeg spilte rommet med i hvert fall. Ja. Og det var rart det. Vi var sikkert et år, og vi får ikke gjøre noen jobber. Men jeg tenker jo at det var så lenge siden nå. Ja. Hun var jo bare ute i den store verden og skrev musikk og møtt så mye folk, ikke sant? Så jeg tenkte kanskje ikke å huske hvem jeg var for noen, for jeg ser litt annerledes ut nå også. Det var voice-veisen og alt, men du ser det jo på TV-en at hun... Ja, hun blir... Det er jo han! Og det var rart det da. Og jeg tror, vi får aldri svar på det, men jeg tror at hvis dommerkollegiet hadde fått bestemt hvem som skulle vinne, så tror jeg kanskje at resultatet har blitt annerledes. Kanskje det du som har blitt vinner. Det kunne jo spekulere i. Ja, men du så ansiktsuttrykket han. Ja. Espen Lien nå. Ja. Nei, det var artig også. Men for en reise, det var utrolig artig her. Ja. Ja, vi holder på å komme på tampen av programmet, og hva er det som skal skje fremover nå da? Du har jo nettopp sluppet en single igjen. Du har sluppet en single, jeg er i Brygga Studio og jobber med en EP. Så jeg skal ut med en single nå i lag med Anne Fagemo, en duett, som kommer, neste single som kommer på høsten. Det skal vi slippe i forbindelse da, med at jeg skal på Bit for Bit nå i... Ja, det er opptak nå i august her, ja, og så blir det sendt en gang på høsten. Ja. Så jeg skal prøve å holde julene i gang. Nemlig. For det er nå jobben starter, vet du. Nemlig. Ja. Og du skal også ut på veien med band, og da er det en Jan Ove, broren din, som slår tromma. Det er det. Så har jeg med en Kjetil Sandnes på bass, og så en Chris Stemland spiller piano. Og så har jeg med meg en, både, ja, flere styrgitarister, vet du. Lars-Egge Vågsæter, Vidar Dahle og Tommy Roten. Og, må jo bli bra. Ja, ja, det blir helt supert. Ja. Det blir det, absolutt. Så det blir, ja, det er en fin gjeng. Jeg ønsker deg lykke til. Tusen hjertelig takk. Takk for en usedvanlig, trivelig og artig prat. Ja, selv takk. Det var veldig koselig å få slå av en prate. Ja. Da, helt til slutt, hva skal vi få høre? Ja, på slutten her nå så tenker jeg at kan ikke du ta nye singler da? Ja. Nyast fersk vare. Ja. Kortreist. Så det er jo filmet ut på Fosen da. Låten heter for Moon and I. Skrevet av undertegnet da, og en Helge Strøm som har skrevet teksten. Så har vi laget en video der da, med, det er jo da broren til min kjære da, som har vært med og laget en video. Da ønsker jeg deg god høst. Tusen takk, i like måte. Now it's growing darker. I feel like I'm alive. The night has always called me. I am heading for a drive. It's something about the silence that makes me calm inside. Somewhere in the darkness is a place for me to hide. Oh, it's peaceful now and quiet as the cities pass me by. Nobody's company required. It is just the moon and I. Driving in the darkness, I'm traveling through time. Oh, memories are dancing while on the sky you fly. Oh, it's peaceful now and quiet as the cities pass me by. Thank you.
cities pass me by. Nobody's company required. It is just a moon. Programmet presenteres av Ladekaja. God musikk og mat i trivelige omgivelser.